Det var jo ingen store overraskelser. Solid gjennomgang av norsk økonomi. Og var jo innom kryptovalutaer og de tingene. Interessant. Sa jo basically at det er ingenting som... basically han trodde ikke mye på kryptovalutaer. Har du tro på kryptovaluta? Nei, det har jeg ikke. De feiler på flere helt avgjørende ting hvis man skal bruke det som et betalingsmiddel. Hvordan da? Hvis du tar bitcoin som de fleste kjenner til, og du skal kjøpe en bil av meg, og du betaler med bitcoin, så vet ikke jeg hvor mye jeg får for den bilen, for den valutaen kan falle med 20-30-40%. Så det jeg trodde var 100 000 var kanskje bare 40. Derfor mangler det en tillit, det mangler noen som står bak, det mangler en sentralbank som kan garantere for stabilitet i valutaen. Ellers, han snakket, hvordan blir 2018 for folk i Norge? Nei, altså i Norge ser det veldig bra ut. Han snakket om at det var større forskjeller enn tidligere mellom en del av lønnsmottakerne og de som er i lavlønnsyrker. Og den forskjellen hadde økt. Det adresserte den, det synes jeg var bra, for det er en utfordring. Men Norge ser jo bra ut, altså, og det kommer til å være bra her fremover. Vi må nok forvente noe renteøkning. Han sier ikke at det blir veldig mye, men at det kommer. Det var en god tale, en god refleksjon og beskrivelse av den tiden vi er i. Og god tilbakeblikk og ikke mange overraskelser. Så det var en god tale. Han har tegnet et positivt bilde av norsk økonomi og verdensøkonomien. For deg som næringsaktør, hvilken betydning har det? Nei, det er jo bra det, positivt. Det er også signalene som var fra Davos gjør også, at verdensøkonomien ser lys ut. Så får vi se. Blir det et bra år for folk i Norge? Ja, det tror jeg. Det tror jeg. Takk. Hei, hva tenker du om sentralbanksjefens tale? Den er alltid informativ og inneholder en ganske stor andel, skal jeg si, pedagogikk i den grad at den forsøker å minne oss på de forholdene som er viktige for norsk økonomi. Og i år synes jeg det igjen ble poengtert at en stadig større del av oljefondet utgjøres av avkastningen, også svingningen i avkastningen. Så ser jeg at siden finanskrisen så er snart en tredjedel av fondets innehav er faktisk den egne avkastningen, altså ikke tilførsel fra Nordsjøen. Og sånn sett det er en nyttig påminnelse, for det har noe med hvordan vi bruker pengene fremover.